Nå skal vi stelle. Da må vi først kle av. Det er vel, jeg er veldig glad i å jobbe med mennesker og gi omsorg til de som trenger det. Og se den gleden de får av det. Jeg jobber jo på et sykehjem, så jeg har tatt med meg veldig mye av det jeg lærer her på jobben. Det er jo mange som tror at det er slappt og gjør ikke noe, men det er ikke sånn som folk tenker på en måte. Det er mye hardt arbeid. Og det, vi har ikke så veldig mye lekser, men det er på grunn av at vi har 5 timer mer på skolen enn det studiet er, for eksempel. Det er som å ha naturfag hver dag, på en måte. Da begynner vi å vaske øverst, siden vi skal bruke pulten nedentil etterpå. Det er viktig at brukeren eller pasienten blir ordentlig tørr. Hvorfor er det så viktig? Sånn at det ikke blir sår, for eksempel. Eller så det er helt feil å melde seg på en helsefagarbeider, et helsefagarbeiderår hvis du har tenkt å slappe av. For det er ikke aktuelt. Er dere ikke redd for alt dette med dårlig lønn og mye deltid? Det vil jo alltid strenge for eksempel sykepleiere, helsefagarbeidere. Så det er jo noe, det er ikke maskiner, kan jo ikke erstatte det. Hva er det dere kunne tenke dere å jobbe med når dere er ferdig utdannet da? Jeg kunne enten tenke meg å jobbe med barn, eller på en operasjonssal, for eksempel. Eventuell barsel. Mm. Jeg har lyst til å fortsette på sykehjem. Hvis du tar der, tar jeg nå. Så drar jeg litt i laken, så den kommer litt igjen fram. Thank you.